Det som færre i Kolosserbrevet, kapittel 8. Kolosserbrevet, kapittel 8. Og vers 9. Kolosserbrevet 8, 9. Vi kommer være her noe løt. Her stender, 9. vers, «Tøy god lugai, at öll fyllingen skulle byggva ui hånden», altså det er Jesus Kristus, eller Kristus Jesus. God lugai, at öll fyllingen skulle byggva ui Jesus Kristus. Nå, hatt er et løy uttrykk. Så hvis jeg spyrir til hva, bor öll fyllingen Guds ui Helligandan? Ja, sjálvand. Helligandan er god. Bor öll fyllingen Guds ui færen og gode? Ja, sjálvand. Det han er god. Så kan man se så sjálvand, det stendur faktisk ångastan direkt, akkurat som her, at det er god luka i hånden at fyllingen skulle bygge i Helligandan, hun er her. Så her må det være en grunn for det han sier, at all fyllingen skulle bygge i hånden Jesus Kristus. Og det sier jeg vel ikke ordentlig at jeg skal bøyne med det her, sammen henne sånn, men legg mest til hvis vi tar et annet kapittel, og leser vers 9, så synes jeg vet hva det mener vi. Vers 9. Tøy og i hånden, altså Jesus Kristus, bor öll fyllingen goddomsins likamliga. Her er det. Det som hendte, som man har spilt ut for Kristus, det er ikke det at öll fyllingen var i hånden. Hun har alltid vært her, for alltid vært her. Jesus byrja jo ikke i Bethlehem til. Jesus har alltid vært til, og for alltid vært til. Men det som byrja i Bethlehem, det byrja her på en. Öll goddomsins fylling kommer byggva likamliga. For fyrst og fer og i mannasøvene, for alle goddomren og i øyt likam. Det spilte noe. Det kjente jo ikke til. Det kjente jo ikke til at Jesus er god, goddomren bor i en likam. Så visste han bor i tempelen og god er her oppe, og hele anden der, det kjente der. Men nå er det spilte noe. Til det at Jesus, at det lytte pappene, for styrtlokkene stender her, han tenker, her var god og menneske og i øyne personer. Hatt er løndardommer i løndardommer. Timotheus sier også, Paulus sier Timotheus braun, størst er løndarmal Guds øtta, så det er inkarnasjonen. Jesus ble god, vi skiljer det ikke, taler det ikke. Men det er nå bo i øtfyllingen, og flotte ui et manna lika. Øtfyllingen er ui en menneske, Jesus Krist. Jesus var god og menneske, han utan synd. Så det er, og hatt det er så fantastisk, hatt det er så wonderfullt. Men les så mye til, at han sier plutselig verset, så sier han mye, les det noe betræt, i øren kapitlet, tog ui hånden, altså Jesus, bor øtfyllingen god av syns ligamlige, og så sier han, og tid er jo fyllt i hånden, som er høyt, altså valg så er det. Wow! Nå sier han, dette verset sier han, det har seg god hver fyrst, alle fyllingen i Kristus, det har seg at det er god for det er ulike, men som at fyllingen er i hånden, og så stender øysen til. Grunnen til at Jesus kom i hendene høyre, var ikke til at alle fyllingen bare skulle bygge i hånden som ikke må, men at alle fyllingen skulle øyne bygge i tøymon som ble frelst, tøymon som er å komme til trygg. Forstår du? Nå synes jeg at det går på det personlige. Nå er det ikke et tempelmøyer som det var i gamle testament og på Damatan. Men vet du hva? Nå er det Jógvan Jacobsen, og to som er kristne, tempel og alliandas. Nå tenker han og flytter fyllingene, Jesus Kristus, fyller han Kristus, og han fyller oss samkom. Hvordan gjør han det? Hvordan gjør god det? Jo, vi tar vært i nattøy, skal ikke prøve sånn ikke med det, før vi nattøy. Det er på den måten, som vi har vist, at vi er i Kristus, og Kristus er i oss. Det vil si, at vi er i Kristus, så vil kjørt at vi blir frelst, så kom Kristus inn i oss, hvis vi er hele andre, så kom fyllingen inn vi i oss. Hatt det fakta, sånn er det. Alt tryggvann de har Kristus i seg. Men sjálfan det, vi kunne vekse mer inn, han bor i oss, til at fyllingen er kommet inn i. Og hvordan skulle vi skilje seg fyllingene? Jeg hadde vi skilje henne best ved å lese, og i 4. kapittel i Efesbrevene, fra 8, 4. kapittel i Efesbrevene, og så leser vi kommer inn der nok så kjøtt, skal bare lese 13. vers i 4. kapittelet, Efesos 4 og vers 13. Jeg leser vers 12, og jeg er forsamlingen skilt, og i Efesos 4, 12, «Fyri at inn i høylo til ødle kristne skulle være gjørt fullkommen til tjenesteversk, likam Kristus har oppbygget». Hvordan kunne vi være
gjørt til at tjene, så vi kunne oppbygge på en annen, samkomne, det høyde, det tryggvande. Siden vi det. Inntil vi vinner fram til å være alt utrunne av sånn Guds og kunnskapen om han, eller vitanen om han, til at være fullvaksne menn, eller vaksne kvinner, til vakstrar marsk fytlingar Krist. Så det som det handler om, det å fyllast i Kristus, hvor personen det vil si at da vi ferdig til denne prosessen her på, så får vi, som mange av oss har i Galaterbrevene, at Kristus må være mer kjennelig i mine liv, at åpenbære Kristus i meg. Jeg studerer Kristus, jeg kommer kjenne han kommer inn med sin kærlighet, og da han kommer inn med sin kærlighet inn i mitt liv, da hender det noe dit. Vet du hva hender? Det hender at jeg blir så fyllt av honom, at jeg sutter han, jeg beundrer han, jeg får tilby han, men det som også hender til dette er at jeg tømmer meg selv. Jeg misser vis. Det har vært mer Kristus i mine liv, det har vært mer hvor han hvor så fantastisk han og jeg gleder meg i en forstand med selv han på, og jeg gleder meg veldig at jeg gjør han. Og tog det helt en landramale i kristendommen, at han tog seg det for løyt jobb, vi prædker ofte evangeliet, trygg var Jesus, du skal bli frelst og kjøpe himmels, amen, døylig, men til østene parster fra tog vi blir frelst, til vi ferdig himmels, eller til vi døylig til Jesus som atter, vi glemmer ofte den parsten, og tog det at det her, akkurat challenge være akkurat løyve til at vi skal kjenne Kristus, og vi vil ha fyllt av honom, og Kristus være kommer inn i mitt liv, og brøyde det, og jeg kan kjenne han, jeg deg i Kristus. Vi har haft det John Brown. Vi tryggvande deg i Kristus. Bibelen sier ikke vi skulle lødja. Hun sier vi deg. Jógvan Jacobsen døye. Det er mest ikke Paulus sier, Filip Brown, at skjer ikke Oslo, hva sier. Tog at livet mer Kristus, og degen vinninger. Så sier dere, men degen ikke vinninger for meg. Nei, ofte det ikke det, dessverre. Ta blir ikke at livet Kristus. Skal Kristus liva, så må Jógvan Jacobsen suttje at han deigur. Jeg må vekk. Jeg har som så han kan rett langer mer enn at jeg skal beundre Kristus, da jeg min egoisme for bostor, og jeg blir fyllt ved Kristus, og vi finner suttje hette at kristendommen handler om, som Jesus sier i Apostelsen 20, sælere at djeva enn at få. Sælere at djeva enn at få. Ta for å suttje at det nødja prinsippet som Jesus akkurat har gjort det, han kom ikke og krav til, han sier ikke Peter, kom her, du ikke hatt der. Andreas, kom her, Hva skjedde rundt han? Gjør han det? Nei, han gav seg selv han fyrir. Han gav seg selv han. Godt nok sier han hva som burde gjøre, men han offrer seg blod, han gav seg selv han. Og hatt det her klassiske kristendom. Lukkan, gleden omkant til at vi halda, wow, hvis jeg kan bli stjåre, hvis jeg kan bli stjåre, eller jeg kan bestemme, hvis jeg husker selv om bøttene kommer, jeg minns at det var så løyt. Det er ikke bøttene i skolen som lærer, det er ikke just en bibel på enda. Vi undrande det hun sa, wow, den makt han hever, Justin Bieber, han kan bare, det er alltid lukkene. Men vi vet at de fleste vet at det er kaldt på toppen. Det er ikke så stort til å være det, og lenger avspalten, det kan nærmere medisin, det klarer det ikke. Du mennesker ikke skapt til å være tilbyen, mennesker skapt til å tilbyen noe annet. Og her lukkene, her glede, og du akkurat øvet ved kristendom. Han som vil være størst med til å Jesus, han vil minst. Forstår du? Hatt kristendom, og hatt må suttje. Så jeg må suttje at deg, og da jeg suttje at deg, og Kristus kommer inn, som vi løser her på, jeg kjenner kærlighet av Kristus som styrer opp alle kunnskap, at de kunne ha fyllt, at det er fyllt hos. Da det fyllingen som kommer inn. Da kommer Kristus inn i mitt liv, og han brøyder mitt liv, han begynner å føle seg hjemme, og mitt liv blir Kristus, og deg blir med vinninger, som Paulus sier i 3. kapitlet, alt det som er prestisjen, jeg var lagt vid Gamaliel, han var en høve med over det, men han PhD-grad, man sier doktorgrad, alt det her, og jød, omskåren 8. dag, og kan standa fram, råtten der fire skap, skrell, borstekast, at det møter du som menn kan bedre kjenne Kristus. Så det får vi fæter ut i røtte enda så brøytes okkar andre veldig. Her ligger lidsene ditt. Jeg sier ikke at det er nett, at det er enkelt, men at det ikke er nett. Det er disiplin, at det er en prosess. Jeg tror ikke å legge om folk om det enda måten. Det er en prosess, som alt livet vi må
arbeider, vet du hva vardag jeg tenker være? Det er ikke utifra omstøver. Det er ikke her, slett ikke her. Omstøver, omkant. Den største trobeløyden til egna løyva til egna egoisme.